hjertelig velkommen til siste runde i Ylvis møte veggen. I 9 uker har brødrene Ylvis og Åker møtt vegger, og i dag har vi kommet frem til finalen. Ja, dette blir spennende. Brødrene og lagene deres skal straks konkurrere etter disse reglene. En vegg med hull i sendes mot deltakerne, som så må forme kroppene sine etter hullet. Lykkes det, står de tørre igjen på banen. Lykkes det ikke, ender de i bassenget. Da er det bare å få inn de to rivalene. Her er Bård og Vegard Ylvisåker. Ja, Bård, i 9 uker har dere nå fighta, og stillingen er faktisk 5-4 til blått lag. Og jeg husker i første runde så var du ganske skråsikker på seier. Er du like sikker i dag, eller? Ja! Du er det? Ja, jeg er det i grunnen, altså. Jeg har fått med meg et fantastisk lag i dag, og det kommer til å kick ass, som de sier. Så ja. Det var jo kjekt for at han fikk et lite sånn forskudd, men du vet... Uten helse. Det som hele tiden har vært Vegard sin måte å vinne på, det er jo at jeg har drept meg ut. Ja, er du overrasket over at det ble såpass jevnt her på slutten? Jeg lager jo først og fremst TV-underholdning, sant? Og derfor så hadde jeg en litt sånn svak begynnelse, men det er litt sånn at kom igjen, la gutten nå få holde på, sant? Men jeg ser jo det nå, når jeg har tatt igjen greiene og faktisk gått forbi gutten, at jeg har på en måte funnet min nisje i livet her. Jeg har tapt mye i livet, men dette her er så bra at jeg tror jeg skal kjøpe hele studioet når jeg er ferdig. Bare kose meg med veggene! Yeah! Stillingen er altså 5-4 til de blå. Hvis rødt lag vinner i dag, vil det stå 5-5. Men vi skal avgjøre denne kampen, så det blir en ekstra omgang hvis det står 5-5. Så en vinner skal kåres i dag. Ja. Jeg vil bare kaste den ekstra veggen, for vi vinner uansett, så det er noe greit. Ok. Mm-hmm. Og hvem har du tenkt å vinne sammen med? Jeg har tenkt å vinne sammen med to av norsk TV-underholdings mest fremragende personer. Jeg har valgt en jente som er noe av det søteste du kan finne på norske TV-skjermer, og en TV-reporter som er noe av det råeste du kan finne på norske TV-skjermer. Ta godt imot Morten Ram og Guri Solberg! Yes! Var det for mye energi, da? Nei, det var det. Jeg har ikke noe å si på energien, i hvert fall. Nei, det var litt etterpå. Dette var bare en forsmak. Ja. Ja, Guri, dette her programmet har jo mange likheter med Skal vi danse? Det er kroppslige ting som skal gjøres, og glittrende kostymer har vi også. Ja, det ligner jo faktisk på mye av det jeg har hatt på meg Skal vi danse. Ja. Kunne du tenke deg å være sånn som det der en gang i uka hele høsten? Altså, jeg var kjempeskeptisk da jeg fikk det på meg tidligere i dag. Men nå når jeg har gått bak i kulissen og ventet på å komme ut her, så det er liksom blitt helt vant til det. Ja. Føles bra. Det ser bra ut da. Yay. Du er reporter i Mansion og Forsvarsklubben. Yes. Følte dette som en naturlig neste skritt å være med her? Ja, jeg vet ikke om en naturlig neste skritt. Jeg har jo vært i svømmebasseng på Ayia Napa senest i sommer med noe vodka battery og med tyrkershots og noen småtteri. Men da hoppet du ut av egen fri vilje? Ja, jeg har jo vært i basseng på mange år, så ja, det føler jeg er Jeg skjønner ikke hvorfor du snakker om dette. Det er jo kompetanse som vi ikke trenger i det hele tatt. Nei, men som dere har vært inne på tidligere, jeg er jo smidig, har balanse. Mm. Kreativ. Har vi vært inne på det tidligere, da? Ja, ok. Tidligere programmer. Ja, ok. Ja, jeg har jo følt med på hvert eneste program, selvfølgelig, så jeg har gjort litt research her. Ja, det er bra. Det ser ut som dere er veldig klare for å begynne, og vi vil gjerne ha en applaus i blått lag! Ja, Bård, er ditt lag like spektakulært som det blå laget i kveld? Pluss litt grann til. Nei, altså, jeg er jo blitt veldig glad i programlederen i denne serien, som så mange andre. Og jeg skulle jo helst ønske at Kjetil og Kjersti kunne stå her ved min side. Det hadde vært helt topp. Men det går jo selvfølgelig ikke, så derfor så har jeg funnet en annen kvinne fra TV Norge, og en annen avdanket alpinist. Ta godt imot Lasse Kjus og Synnøve Skarbe! Vi gjør det! Se på dem!
Takk skal du ha. Helt utrolig. Lasse, takk for sist, forresten. Ja, takk for sist, ja. Det er lenge siden, da. Ja. Du så går det med kroppen din, det jeg lurer på. Det lenge siden jeg har kjent på den. Jeg ser på magen din. Har du den magerullen som du pleide å brife med? Den sitter. Ja, hei. Jeg føler jeg spiller på lag med meg, og du spiller i lag på lag mot deg. Du skjønner, jeg måtte bygge opp en kroppsfasong som passet til kjedelig svag i ryggen, så når vi spunet når vi var på tur, så måtte jeg ha for å få varme hele kroppen. Ser du hva svag jeg er? Ja, men det har jo... Det glir jo litt, jeg tenker sånn. Det er jo helt perfekt. Det er godt. Synnøve, hva tenker du vi har blitt den største utfordringen her i kveld? Hva som blir den største? Ja. Komme seg gjennom hullet. Komme seg gjennom hullet? Det er jo riktig det, Bård. Du har slitt litt gjennom disse ukene. Nei. Nei. Nei, folk har liksom forsket litt på det, og så viser det seg at jeg har ikke slitt. Du har ikke slitt? Nei da, det har vist gått overraskende bra. Takk. Og folk er med imponerte. Ja, du ligger i hvert fall litt under broren din leder på deg, i hvert fall. Bittelitt! En applaus for rødt lag! En deltaker som skal gjennom ett hull i veggen. Hvem er det som får æren å begynne, Bård? Du, jeg begynner vel med atleten. Lasse er jo en av de mest vinnende alpinistene jeg kjenner til. Hva? Du er ikke sportsinteressert? Du har ikke peiling på hva han har gjort eller ikke gjort? Jo, folk flest vet jo det. At han begynte jo karrieren sin i 93 for alvor. Da vant han jo et gull, og så var det jo OL-gull i 94 i Lillehammer. Og så vant han jo to World Cup-seier. En i sesongen 95-96, og så var det en i 98-99. Så vant han også to ganger, to gull i storslalom og Super-G. Og så har han også vunnet Aftenposten sin gullmedalje, og norsk sportsjournalisters statuett for årets idrettsmann, hæ? Er så gale det! Men jeg er ikke noe... Jeg tror faktisk du vet mer om Lasse enn det han vet selv. Jeg er ikke noe sportsnerd av den grunn, men litt må man kunne vite. Så. Lasse, er du klar, eller? Jeg er klar igjen. Da er det bare å stelle seg på spillområdet, og jeg ønsker deg lykke til med den morgenen der. Du ser godt ut. Starter du nå, eller? Du ser bra ut, Lasse. 3, 2, 1! Det går fint! Det går fint! Ned på rumpa! Takk, takk, takk! Ja, det er fint! Takk, det er time, det er time! Ja, ja! Åh, så flink, mamma! Åh, så flink, mamma! Juhu! Piece of cake. Ja, Lasse. Utrolig at du kom igjennom det. Hva tenkte du når du så det hølet? Det føltes helt naturlig for meg å legge meg og føde. Det gjorde det. Vi kan se på reprisen. Se hvordan det så ut da. Det vil jeg gjerne se på. Ja, litt på her. Oi! Nå hadde musklerne tatt inn igjen der. Konsentrert her. Vi hadde en lignende situasjon med Tore Ole Ivar, så han hadde veldig tynne bein, og han tippet over og gikk i bassenget. Nå kan vi takke alpinlårene dine for at rødt lag får 10 poeng! Da er det blått lag sin tur da, Vegard. Ja. Hvem sender du ut på banen? Vi må kanskje måle oss litt, Jan. Er det noen som driver med noe idrett her, eller? Jeg spiller fotball. Du spiller fotball? Så jeg er ganske ordentlig på apparatsisten på barneskolen. Så da? Ja, men... Er det en fordel? Ja, det er kjempefint. Morten, du kan ta det. Ta første skritt. Kom igjen, Morten! God Morten! God Morten! God Morten! God Morten! God Morten! Kom igjen! 3, 2, 1! Ja, yes! Ja, men... Åh! Du må falle bare oppover! Ta bakover! Ja, bare legg deg bakpå! Kom igjen! Kom igjen! Hva var det der? Det var lite timing-problem. Ja, det var det det var. For du skjønte jo hva du måtte gjøre. Ja, jeg skjønte at det var sånn snubbelig bananskall-greia.
så var det det jeg prøvde å simulere. Du ikke vant til å være så klønte? Nei, ikke det hele tatt. Nei, det så vi godt. Ja. Se her nå, du også. Nei, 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 nei. Litt problemer med balansen også. Det er ikke galt. Nei, det var ikke galt, da. Nei, du vet. Ja, det var det. Det skal du ha ære for. Ja, og nå linsa datter, så ut som neste gang ser jeg ingenting. Men det kanskje like greit. Ja, ja, ja. Du var veldig bra innsats, det skal du ha for. Du prøvde så godt du kunne, men det blir dessverre null poeng. Det rødt lag som begynner. Ja. Bård, har du noen tanker rundt hvem som skal ilen nå? Nei, hun sulten, han ser mett ut, sammen er det krutt. Så det bare ut på med deg. Lasse og Synnøve. Kom igjen! Ok. Det var mye fint der. Kom her da. Jeg synes det må jeg få si. Du skulle hørt på meg. Det var... Jeg hadde en plan i hodet, men jeg greier ikke å få middelen ut. Jeg har et inntrykk at du faktisk tenkte riktig, Lasse, for en gang skyld. Vi kan se på reprisen her. Jeg så på deg litt og slik, og så du bøyer over. Det var så jævlig fett at du prater med meg. Jeg måtte være under her. Ja, takk. Det er riktig som Lasse sier, poenget var kanskje å stå etter hverandre. Det var kanskje den riktige løsningen på det, men det var en underholdende vegg, Synnøve og Lasse, og jeg har aldri sett noen klatre på Lasse på den måten. Men dessverre, det blir null poeng til det røde laget. We can handle it. Dette er den aller siste dobbeltveggen i hele høst, og den går til det blå laget. Yes. Hvem skal ut på? Det er klart man får jo prestasjonsangst når man står og ser på de der flotte røde laget der borte. Nei, jeg vet ikke. Jeg tror jeg bare står her og ser på. Jeg vil ha litt sånn analytisk distanse til det nå i første omgang, så får vi se. Bare vær så god, gjestene, ta det der. Dere skuffer jeg også. Ja, nei, dette her klarer vi. Bare gjør sånn som vi har snakket om på trening. Ja. Klart? 3, 2, 1! Sånn, ja! Helt riktig! Og inn på det blå! Ok, ja! Du fjusket, og du gjorde en dårlig jobb. Jeg er misfornøyd. Guri, jeg var på det røde. Her står det play area. Hvor var du? Du vet, jeg var så innmari ivrig at det gikk helt i svart. Ja. Jeg beklager for det. Kanskje ikke så god i engelsk heller. Hello, my name is Guri. Play area? Do you want to join me at the play area? That's not the red thing. Jeg klarer ikke å bestemme for hvem som gjorde den dårligste jobben. Nei, jeg er litt... Men det kan vi finne ut av. Se på det. Se nå. Hvor er du der? Kom inn på andre siden av lokalet. Ja, og ikke vil du løfte beinet heller. Uffa meg, sorry. Jeg bare står her. Nei, det var ikke bra. Jeg tror ikke jeg hadde klart å strekke det beinet opp der jeg heller. Er du stiv, Morten, er det du prøver å si? Jeg er ikke mjuk som en katte. Jeg tror dette er liksom det punktet jeg er mest misfornøyd. Det er på pallen på bånd. Ja. Ja, det er helt på bånd. Men det gjør noe vel ingenting. Nei, det vant vi. Ja. Selv om det han fikk null poeng. Ja, men det gjør han ikke. Da er det klart.
start for den første quizveggen. Den verdt 25 poeng og vinnes ved å bruke både kropp og hjerne samtidig. Ja, det høres litt rart ut kanskje, men... Som deltakerne etter hvert vil oppdage, står det ett spørsmål på veggen og to svaralternativer. Velger de det riktige svaret, gir veggen etter, men velger de feil, er det dessverre deltakeren som gir etter. Og Bård, det dere som først ut i quizveggen. Ja, du, jeg... Hvem det som har hjerne? Jeg har vært veldig sånn politisk korrekt hele veien opp igjennom. Jeg har vært veldig sånn ja, kvinnen, og de skal få ta det, og uten kvinnen hadde ikke klart noen ting. Men i dag tror jeg skal være litt mer sånn badass. Jeg vil si at blondiner, de har ingenting i en quizvegg å gjøre. Så dette tror jeg mennene tar seg av. Sant? Bård og Lasse, ja. Gjør dere klare. Følg med, her kommer quizveggen! Ja! 3, 2, 1! Hvor lang Morten Ramms penis på sin lengste? Nei, han litt 1,75. Nei, det feil! Og så visste du at det var feil. Synøve, kom her. Ja, dette her, nå kan du angre bytte for at ikke tok meg blondina likevel. Det det som quizvegg. Kristian, jeg skjønte ikke poenget helt. Jeg trodde du skulle stupe gjennom hvert vårt tall. Er han fin da? Er du dette? Lefty. Det er helt rødd ut. Helt rødd ut. Vi kan se det på reprisen. Bård, du tenkte den i hvert fall ikke lenger enn min. Det er 13, tenkte du. Se, han bare står der. Aner ikke hva du får med. Hvordan var det å få en isoporevegg i panna, Lasse? Det var helt dårlig, egentlig. Ja. Merket ikke noe forskjell før eller til. Jeg tror vi hadde gått med pondusen først, så hadde ikke vært noe problem uansett. Men når du valgte huet, så... Men den er ganske spretten, så den havnet helt i andre enden. Så den kunne slått bakhodet. Uansett, rødt lag. Dårlig innsats, egentlig. Og det blir også 0 poeng til rødt lag. Blått lag, dere skal også få en quizvegg, men hvem skal få den? Nei, si det du. Ja. Morten Ramm har jo tydeligvis en del skjulte talenter her. Ja! Yeah! Yeah! Ja, jeg tror vi går for... Velkommen i klubben, forresten. Ja, takk hjertelig. Nei, men vi går for de med lengst penis på laget, rett og slett. Så med mindre det er noe jeg ikke vet, så tar vi det. Veldig. Det var på grensen. Du kan være med, vet du hva jeg til? Følg godt med nå, gutter, for her kommer veggen! 4×8 pluss 3 minus 13 pluss 7, hva blir det? Det er sikkert noe ordentlig, det er ordentlig! Jeg har aldri vært så dårlig noe som det her. Det er ikke så god metall, eller? Det er ikke. Det er bare at det opplegget her, liksom. Det er ikke mer som meg. Er det ikke? Nei, det var veldig pussy greier der. Se her. Det er jo kjempesøtt hittil. Ikke så søtt etterpå. Jeg vet ikke. Det raknet for meg på 4×8. Ja, ja, det var dårlig innsats igjen, det dere! Og 0 poeng! Ja, ja. Det betyr at det røde laget leder med 10 poeng her i Ylvis møteveggen. Etter pausen skal vi kåre en vinner av hele konkurransen. Hvis du vil se nærmere på disse flotte prestasjonene hittil, kan du gå inn på TVNorge.no allerede nå, men vi ses veldig snart.